Fabu er en foreldredrevet barne- og ungdomsteatergruppe som har holdt på her i over 30 år. Det å kunne være med på å lage en sånn stor forestilling som vi gjør hver vår, hvor man har jobbet sammen, man har øvd, kanskje har det vært litt kjedelig og slitsomt, men så blir det en sånn fantastisk finale med stående applaus og masse publikum i salen. Det er en utrolig opplevelse som du ikke får så veldig mange andre steder enn i et sånt teater. Kunst og kultur er et viktig tilbud for de mange som ikke finner sin plass i idretten. Det er veldig viktig at vi har et bredt tilbud også til dem. Det å sette opp en sånn teaterforestilling er et kjempestort prosjekt. Det krever innsats fra alle som er involvert. Vi har også medlemmer fra hele Hadeland og fra mange forskjellige miljøer, og mange barna er av mange forskjellige aldersgrupper. Så dette er noe som drar bygda sammen på en veldig god måte. Vi må se hvor mange rare vesener vi kostymer folk er klare til å lage. Ja, Asbjørn?